lite råd å gi. Hvis du skal på konditori, hold godt fast i kringla di, så har du noe å henge finga i. For Vippetangen konditori har mange deilige ting å sette tenna i. Og vil du veit, jeg har mista sjela di på Vippetangen konditori. Vippetangen konditori, konditori. Sjela di der. Vipp, vipp, Vippetangen konditori, konditori. Sier det som det er. Jeg sier det til deg, og det er godt ment. Slutt å høre etter før det er for sent. For det er andre som har aksjemajoritet i Vippetangen konditori. Stopp her. Du, kom hit litt nå. Nå skal du høre her. Her er jo platestudio, ikke sant? Og når jeg ser deg liksom baki der, står og korer, så virker det liksom som du later som du er litt dum, liksom, syns jeg. Jeg later ikke sånn. Jeg er dum, jeg. Er du dum, ja? Ja, men jeg er stolt av det. Hva? Er du... Dumt er deilig. Og det er du stolt av? Ja. Jo, fordi det er jo ikke vi som er dumme som lager alt bråket i verden. Hvis du tenker deg at hvem tror du gjør det, da? Det er de smarte. Er det de smarte? Ja, det er sant, det. Og hvem tror du det er som, for eksempel, som blir vitenskapsmenn og statsoverhoder og sånn? Og generaler, alle de som skal styre verden, vet du, og lage krig. Det er ikke vi som er dumme, det. Er det ikke det, nei? Nei, det er de smarte. Yes. Ja. Nå har jeg aldri tenkt på det før, jeg, da, skjønner du. Så ja, men da er det fordi du er like dum som meg. Du, hør her. Men hva skal vi dumme gjøre med det, da? Slik at det blir... Vi som er dumme, vi må holde veldig godt sammen i tykt og tynt. Jo, derfor så har vi laget et sånn forbund. Forbund, ja. DDF. DDF, hva betyr det? De dummes forbund. Det koster 5000 kroner å være med, altså. Men da er vi har ingen spesielle medlemsfordeler for det, altså. Ingen fordeler, altså? Nei. Fordi at vi har dyrere forsikring enn andre folk. Det er ikke så rart. Og så grønne ruter og sånn, det gjelder ikke for oss. Det gjelder ikke, nei. Det gjelder ikke. Og så har vi aldri møter. Altså, aldri møter, ja. Og det drar vi hit i studio for. Men hør en gang, altså, hvis dere ikke har møter og har verdens dummeste forening, men gjør dere da overhodet ingenting, dere? Jo da. Ja, gjør det, da. Ja, vi har sånne aktiviteter, eller sånne paroler, da, fordi vi jobber for de dumme sak, da, vet du, hele tiden. Så vi har sånn dumt er deilig, sa jeg. Ja, det sa du. Og så har vi bedre dum enn død. Altså har bedre dum og deilig enn smart og stygg. Det er litt fint. Ja, det er veldig stort. Og så er det et til. Er det et til? Flere dumme inn på tinget. Sånn er det. Mm. Ja. Det har ikke noe om NRK i samme slengen, da? NRK, nei, der er vi allerede veldig godt representert. Hør her. Gjør dere overhodet ingenting? Har dere ingen aktiviteter i det hele tatt i klubben også? Ja. Hæ? Hva da? Ja. Om aktiviteter? Jo. Vi hadde fakkeltog i fjor. Hadde dere fakkeltog? Ja. Når var det? Midt på dagen, tror jeg. Det jeg gikk fra, det var de dummes fakkeltog, da. Ja. Som gikk fra i Oslo, fra Stortinget, og så bort til Nationaltheatret. Ja. Og det gikk bra? Nei, vi gikk oss bort.